Men slik har det òg vært for disse gutta her, som har tatt plass i sofaen. Kalle, Anders og Øyvind, velkommen. Raske menn. Takk for det. Nå skal dere få det spørsmålet, så jeg vet at komik, det som driver med morosamhet, jeg skulle si. Hater på en sånne slike spørsmål. Ja. Gjør noe gøy, da. Kan dere? Gjør noe gøy? Ja, det er jo det vanskeligste spørsmålet å få. Ja, for de får ofte sånne spørsmål, sant? Kanskje de er litt morsomme? Ja, det går jo ikke an å være morsom på kommando. Nei. Men vi, kunne jo, vi er jo veldig glad i å konkurrere. Er det da? Ja, så ja. Vi har jo... Konkurrere om alt mulig. Ja, alt mulig rart. Hvem er den fineste kjæresten konkurrerer vi blant annet med? Ja, hvem har flest barn? Ja, der leder du. Ja. Men jeg tenkte vi kunne, konkurrere i pærespising. Du tenkte det, ja. Vi tar og sjekker om du klarer å spise en pære raskest. Veldig gøy. Kjempegøy, Øyvind. Ja. Da må vi spise den med stilk og kjerne og DSB. Ja. Klar, ferdig, gå! Okay. Dette kan jo ta sin tid. Mm. Oh, nå svalgte jeg veldig fort. Jeg ble litt ivrig. Mm. Wow. Er dette noe du har øvd lenge på, eller? Nei, det tar litt inn, men det er jo... Jeg har aldri prøvd dette, akkurat dette har jeg aldri prøvd. Hvor ligger du an? Men er det liksom du som er sjefen og bestemmer hva de andre skal gjøre? Ja, sånn, bare for det konkurransegreiene er det. Så nå har jeg sagt at Anders skal begynne å lage barn. Ja. Ja. Den, ja, for jeg har ikke vært med i den konkurransen. Nei, men nå er du med. Ja, for de har jo holdt på med den konkurransen en stund. Mm-hmm. Men nå er jeg med. Nå har du begynt å øve? Ja, jeg har begynt å øve litt. Det går veldig lett i starten. Hva har du begynt med? Nei, jeg har begynt å være med den. Men hvordan gjør, eller kan utføre det? Så, sånn, i og med at det ikke har blitt noen barn, eller? Ja, det er ingen som har sagt meg hvordan jeg skal gjøre det. Nå prøver jeg meg frem på nett og sånn, da. Nei, sånn, ja. Jeg er på internett, da. Ja. Ah, ja. Du prøver ikke mye. Ah, ok. Mm. Ja, så med de, ja, det går sikkert bra det, Anna. Jeg tror han kaller leder konkurransen her, hvis det... Ja, det kan godt være. Mm. Ja, perfis, du, det har drevet med 8 år med show. Nå, i lag, sant? Mm. 5 år, første showet dekker hans. 2 år nå, da andre og treia, som de har slått ihop til en. Hva er det som gjør at det ikke blir tatt av plakatene, så at det greier å holde folket så lenge? Det kan du svare på, Anders. Takk. Det er fint å ha sånn ordstyrer. Ja. Hvorfor ikke blir tatt av plakaten? Det vet jeg. Det er vanskelig for oss å svare på det. Jeg håper det er fordi at de synes det er at de ler, da. Men jeg lurer ofte på det selv, da. Mm. Men er det sånn at du skriver liksom nye sketsjer undervegs, eller? Ja, det er kanskje litt av hemmeligheten, for vi har jo på en måte... Vi blir aldri fornøyde, så vi prøver jo liksom å utvikle showene underveis hele tiden. Så når det begynner, og vi begynner å merke at her leder ikke så mye av den sketsjen i Bergen, for eksempel, så bytter vi den ut med noe nytt, og så jobber vi litt med det underveis. Vi skal et år tilbake, nei, ikke et helt år. Komiprisen i fjor, da hadde det... Et lite innlegg, mens det er et ferdig pære og nå. Ja, du forklarer at det går fint, altså. Nei, det går fint. Ja, så skal vi nett se et klipp fra komiprisen i fjor. Er det sånn at det trivs best når det går litt over støvelskaftet, eller? Det er jo det er litt gøy når du får lov å bolte deg sånn. Jeg trodde jo, for vi sa bare sånn... Vi tullet, det var egentlig litt sånn tull, for vi sa til NRK at vi skulle ha åpningsnummeret, så sa vi bare at ja, da må vi ha 400 puter. Så trodde vi ikke at vi skulle få det. Nei! Da sa du noen ride-it, så fikk vi 400 puter. Ja! Så bare, shit, vi må bruke de putene til da. Men det er snillere med publikum dekans, når de har vanlige show. Ja, ja. Ja, det er kjempesnille med det. Mm. Vi tar det ikke opp på scenen og... Ikke opp på scenen, og så kommenterer vi hvordan de ser ut. Og... Nei. Å nei. Nei. Nei, det er ingen som må være med i en farse. Og... Nei, det er ingenting som må være med, og vi bruker det ikke i det hele tatt.
Så det er bare å komme og se og slappe helt av. Det er veldig behagelig å sitte på første rad. Du kan ta det helt med ro. Ja. Ingenting som smeller veldig høyt eller noe sånt. Nei. Men jeg forventer egentlig at det skal komme i shorts. Er det, ja. Det er jo kjent for liksom, ved de morsomme gutta i kort bukse. Ja. Shortsene. Hva har skjedd? Hvorfor Nei, det var det landbukse? Jo... Du kan svare på det, Kalle. Hvorfor ikke vi kommer i shorts? Ja. Mm. Nei, det har egentlig en veldig naturlig forklaring. Det er jo litt kaldt ute, for det verste. For det andre så er det vekker litt mye oppmerksomhet å gå med shorts. Det er egentlig den beste forklaringen jeg kommer på. Og så er det egentlig litt lei også, jeg har hørt, av shorts. Nei, lei og lei. Vi skal ta en pause. Ja, vi er litt lei av shorts. Ja. Kanskje litt lei av shorts. 8 år i kort bukse er nok. Ja, det kanskje. Kan hende vi tar det frem igjen når vi på en måte blir gamle og samler. Jo, vi har jo snakket om når vi er ferdige nå at vi skal rett og slett bare brenne shortsene. Ja, vi skal ha et bål. Et shortsebål. Et shortsebål på Torgallmenningen. Da vi skal ta alle shortsene vi har hatt i de 8 årene og brenne. Så kan andre folk som har lyst til å brenne shorts, hvis de har en shorts hjemme, de har lyst til å brenne. Så det er bare å henge seg på. Så det er bare til å komme og brenne kortbuksene sine? Ja, tar vi et skikkelig bål. Rett sånn, ja, midten av desember. Ja, for da er det ferdig med showet. Da er vi ferdig. 2 og 3, så det heter. Hva blir det neste da? 4 og 5? Nei, da tar vi en liten sviptur innom TV 2. Der vi skal lage en TV-serie som kommer til våren. Eller høsten. Det vet vi ikke da, det er vi litt spente på. Hvordan blir det å begynne å lage TV-show? Det blir jo helt jævlig. Ja. Du vet det jo, for du er jo i gang og har prøvd deg litt. Ja, prøvd meg litt. Jævlig i den forstand at det er gøy, men det er mye jobb, og man er stort sett fylt med panikk. For man vet ikke om angstdyre. Ja, så i løpet av våren 2012 så kommer vi på et eller annet tidspunkt til å sitte og helt panikk. Fordi at vi vet ikke om det vi har laget, eller skal lage, er morsomt. Ja, det er sant. Ja, det er veldig sant. Det er sannheten. For han Kalle, han har jo begynt å leke litt med Ylvis-brødrene. Ja, vi har lånt han ut. Ja, ok. Han er på lånekontrakt. Låne kontrakt. Ja. Så det, vi får han da taglig, så får vi låne datteren til en av Ylvis-brødrene. Ja. Tilbake igjen. Ja, jeg vet ikke om det er en bra deal vi har gjort, men sånn har det blitt da. Vi signerte jo, og sånn er det liksom. Signerte på det. Men vi unner ikke noe suksess eller noe sånt med Ylvis. Det er mer sånn, bare, ja, hva gjør det du? Ja, men det er ferdig. Så kommer han krypende tilbake sånn? Ja, jeg regner med det at du må komme tilbake. Men jeg ser i hvert fall ikke på det der. Takk ikke det. Nei, nei. Jeg ser på Kalle bare, sitter litt sånn. Følger bare litt sånn rart med. Ser bare på Kalle. Vil ikke det savne scenen da, når det nå er ferdig etter 8 år, tror du det? Det skal jo bli litt deilig å ha litt helgefri til Merkerøy. Og vi har jo ikke hatt det på en 8 års tid. Så det skal bli deilig. Og så skal det bli deilig å ha, ja, jobbe 8-4, som det er med TV. Ja, det er Øyvinds store drøm da. Det må si det. Det eneste Øyvind har snakket om de siste 8 årene er å jobbe 8-4. Gå på kontoret klokken 8 og prøve å få de der opp. Sitte og jobbe og skrive. Sitte i kø ned til jobben og være litt sint. Være menneske som alle andre mennesker. Ha lunsj, gå i dress. Skulle du begynne å gå i dress da? Eller sånn, jobbdress. Ja, jobbdress. Men først skal de i hvert fall drive frem til midten av desember med showedekens ferd. Ja. Så da får vi bare si lykke til. Tusen takk. Og fårikål, det er et... Åh, elsker våre gård. Gjør det deg, ja? I går. I går? Ja, hos farmor og pappa. Farmor hadde bursdag. Eller ikke min farmor, men min datter sin farmor. Altså min mor. Min mor hadde bursdag. Der startet sesongen.